kan ikke gjennomføre Åfjordprisen 2017 uten å hedre to personer som har vært viktige aktører I Åfjordsamfunnet I et hardt århundre. Felles for de to at de har vært med på å bygge opp og utvikle hjørnesteinsbedrifter som har hatt stor betydning for lokalsamfunnet vårt. Det har vært I arbeidsplasser og bosetting som igjen har gjort det mulig å skape gode tilbud I kommunen. Begge har ufravikelig holdt på at hovedbasen skal være Åfjord. Selv om det meste av verdiskapingen skjer utenfor kommunen. Begge har stort fokus på detaljer og ryddighet, jamfør profilering av bedriften. De har begge bidratt til at mange åfjordinger har trygg inntekt, men det har også gitt mange pendlere en tilværelse mange familier har lært seg å leve med. Tore startet I ung alder helt fra grunn. Den første maskinen fikk han finansiert av den lokale sparebanken, mot en lovnad om at ikke kom igjen før lånet nedbetalt. Det løftet holdt han. Hardt arbeid la snart grunnlaget for flere arbeidsplasser. Oppdragene utenfor Åfjord økte. Det samme gjorde maskinparken. Tore sa en gang, «Hver gang jeg kommer hjem med en ny maskin, sier broren min, som økonom, at det ikke mulig. Det ville sikkert jeg også ha forstått, om jeg har hatt like mye utdanning som han.» Resultatet I dag en bedrift med ca. 100 ansatte. Det har blitt mange byggeoppdrag, blant annet på flyplasser. Men Tore Løkke AS nok mest kjent for arbeidet med hoppbakkene og fristilanleggene til OL på Lillehammer. Våres ja. Våres andre hedersmann, Helge, vokste opp I og rundt familiebedrifter I et aktivt knutepunkt I bygda. Han far Ole ble en gang spurt om lederteamet I bedriften. Nei, jeg nå alene, sa han Ole, men jeg har en sønn som sendt I tur bygda på opplæring. Han Helge han kom hjem og overtok bedriften I 1981. Bedriften vokste og ble etter hvert delt I flere avdelinger. Arealbehovet økt. Et nært samspill mellom bedrift og kommune, som regel etter påtrykk fra deg, Helge, har skapt et stort og viktig industriområde. Blant de mange oppdragene nevner vi Pirbadet og Trøndelag Teater I Trondheim. Helge han har også engasjert seg I dokumentasjon til lokal håndverk og historie med Åfjordsbåten som en egen hjertesak. Mens Tore hele tiden har hatt mest fokus på kjernevirksomheten og utviklet denne, har Helge I tillegg tatt initiativ til flere spennende prosjekt. Noen av disse viste seg ikke å være livlaget. Her kan nevnes et moderne sandbruk og tømmer fra Russland. Fokus på bedriftene og utvikling av disse har vært overskyggende for begge to. Både Tore og Helge tydelige på at de ansatte har vært en ressurs for at utviklingen av bedriftene har lykkes. Begge har nå valgt å trekke seg som administrative ledere for sine bedrifter og la nye krefter videreføre virksomheten. Våre hedersmenn I kveld, Tore Løkke og Helge Skjern!
Tusen takk. Det her jeg kom brått på. Jeg skulle egentlig være barnepike i kveld, men det var et visst press for at jeg måtte være med innover. Og om det var noen som visste noe mer, det vet ikke jeg. Den prisen eller den æren vi får i kveld, den vil jeg i likhet med Øystein del med hele gjengen vår. Vi har hatt en fantastisk gjeng med oss i alle år. Og som det var sagt for en stund siden, så har jeg vært med fra 1980 og frem til for to dager siden. Så, men jeg vil vel fortsette bedriften for det. Den prisen her må absolutt deles, som jeg var inne på, med ansatte. Både jeg og Tore og Øystein og vi som har drevet entreprenørvirksomhet, vi har ikke vært nå uten den gjengen vi har hatt med oss. Nå kan jeg nok si at vi kanskje har vært litt flinke til å få tak i flinke folk, men uansett så er det guttene ute på byggeplassene som gjør jobben. Tusen takk, og den prisen her vil jeg dele med alle ansatte. Ja, som dere ser, så er det ikke jeg som skulle mottatt prisen. Men han som skulle ha mottatt prisen, han tok pensjonisttilværelsen fra 1. januar bokstavlig og for på krus i Karibien i 3 vekker. Og når jeg ringte den, for jeg går jo og gråmer til her i 3 dager, for han, Rolf, han måtte seg veldig ringe meg om onsdagen og si at jeg måtte se til å komme. Jeg hadde ikke valg, måtte bare endre planen. Så jeg har jo motsetning til mange andre som kanskje ikke visste, så jeg grunner meg i 4 dager til å fortelle det. Men jeg tror likevel som Helge og Øystein, så tror jeg han Tore vil takke dem som har vært med opp igjennom tida. Han hadde stabil arbeidsstokk som har vært med, jeg vet ikke hvor mange gullklokker det har vært etter hvert, både i ledelse og ute i felt. Men det er i hvert fall snakk om 10 eller 20 stykk. Så han har hatt med mange på turen dit han er i dag. Siste året som leder, jeg må skryte litt om han nå, når ikke han er selv, så har vi hatt en omsetning på over 450 millioner, nesten en dobling fra i 2016. Og det er det jo mange som har vært med på. Og vi har hatt sykefravær som har vært stabilt på mellom 2 og 3% siste året. Men så ringte han da, og så spurte jeg hva jeg egentlig skulle si da, så fikk jeg jo... Den som kjenner han, Tore, han er en mann til å få ord. Han sier ikke noe mye verken til media, eller helst ikke de ansatte heller. Så jeg ringte og spurte hva jeg hadde laget, jeg skulle si. Nei, hva det er for noe, sier. Ja, da må du si tusen takk, da, sier. Mer fikk ikke jeg spørre om, for han sa at det kostet 30 kroner minutter å ringe fra Argentina. Det er sånn som jeg oppfatter det, så gjenspiller den måten jeg har drevet på i alle år. Han har en veldig bra innsats og teft, og ikke redd for arbeid. Men jeg tror han er aller selger smarer ut. Så tusen takk.